Ok, og så starter vi på 40. Har du så mye HP? Jeg kjenner ikke, jeg hittet hvert plass 3 ganger. Åh, fy faen. Du var litt flaks egentlig. Jeg så ikke at du var der. Jeg tror du løp lenger bort det. 35. Ja. Jeg skjønner ikke at du har så mye jobb, jeg. Det er ikke. Jeg føler jeg hittet noen 1000 i øye. Ja, det gjør det. På 30. Ja. Herregud. What the fuck?
Nei, åh, jeg pushet meg selv ut, jeg var nesten der. Nei, jeg tror det var min vegg. Det er blank. Nei, jeg tror ikke. Oh my god! Yeah. Okay.